I dag har vi lagt turen til Larvik, til herregården. Her hører vi barna leker. Nå skal vi tilbake til den tiden hvor de voksne lekte, både statsmenn og grever her. Hva bakgrunnen for at danskene kom hit og begynte å gjøre saker? Norge var råvareleverandøren for Danmark. Vi var jo et rike, for så vidt, og alt det de ikke hadde i Danmark, det hadde jo vi. Fossekraft, tømmer, jern, helt nødvendige ting for en stormakt som ofte var i krig. Ja, så, og det er jernet med jernskjegger og hva de het for noe som er litt av grunnlaget her? Kongen sendte sine menn til Norge som lensmenn. For å følge med, for å kontrollere at alt gikk som det skulle i dette perifere området langt i nord. Og en av disse danske lavadelmennene som kom til Vestfold, fikk da senere navnet Jernskjegg. Han bygde en herregård ved Farrisvannet. En mørk natt i året 1656, så raste da hele dette anlegget ut i Farrisvannet. Og det var i forbindelse med et kjempestort regn og et leiras. Og det ble jo da en voldsom flom. Som startet da i Farrisvannet, og som selvfølgelig fortsatte nedover Farriselva, og rev med seg sager, kverner, alt det som jernskjeggene hadde bygd opp siden midten av 1500-tallet. Det forsvant. I en tsunami, rett og slett? I rett og slett en kjempestor tsunami. Når den borgen dems, eller huset av dems, forsvant i Farris, så måtte de jo bygge noe nytt. Og nå, da følte de opp med å bygge her. Ja, ikke det samme, ikke den samme familien. I 1660-årene så kom det en ung adelsmann. Han var nettopp blitt stattholder i Norge. Det var faren hans, Fredrik den tredje, som hadde utpekt av den unge Ulrik Fredrik Gyldenløve til stattholder. Han valgte da å ikke bygge på det gamle stedet, han valgte å bygge her. Du ser det er et fjell her i bakgården. Ja. Det er ikke tilfeldig. Hvis du ser på italienske villaer, såkalt Villa Suburbana, så vil du finne nettopp det samme motivet. Også kanskje en liten nisje med et springvann, og det er det du ser antydningen til i fjellet her. Ja. Når jeg ser meg om her, så trenger jeg litt forklaring. Jeg blir ikke slått av noen farvesprakende, flotte saker. Nei, men dette er jo et klassisk rom. Altså, dette er 1670-årene med dempede farger. Men hvis du ser på veggene her, hvis du ser i taket, så ser du akkurat de samme motivene som du ville finne for eksempel i Versailles. Men når jeg var i Versailles, så jeg jo fryktelig mye farvesprakende greier, da. Ja, men nå må du tenke på at dette her er et provisorium. Altså, dette var grevens anlegg i Norge som han måtte bygge i løpet av ganske få år. Når dette anlegget var ferdig i 1677, så var det grevens kammertjenere. Altså de fineste tjenerne som holdt til. Da har vi gått inn i et rom som bare vegg i vegg. Men her ser det jo helt annerledes ut. Er det store tidssprang? Ja, det er i hvert fall 60 år, cirka. Og nå har vi kommet til det store kongebesøket i 1733. Og alt det vi så fra 1600-tallet, det ble skjult bak paneler. For da var det moderne med panel. Akkurat som i dag, vi ominnreder hele kåken. Og disse fantastiske takene, de ble da malt. Så under her så ligger jo 1600-tallets dekor. Og da skulle det bli fest? Da skulle det være fest i hele 3 dager. Og dette her er jo også en tid hvor det å spise, det foregår da over timesvis. Og bondegårdene i området måtte da forsyne dette kongelige følget med mat, og det førte selvfølgelig til full sult og problemer for de som bodde i grevskapet, mens kongen da kunne frotse i laks fra Lågen og kje fra Brunlandnes og ja, hva vet jeg altså. Vi er i 1700-tallet. Og de hadde jo en drikkekultur som nok ikke er forenlig med vår. Og spesielt på dette nivået i samfunnet.
Nå trenger en forklaring. Ja, den ville I så fall blitt lang, men den hører ikke til her. Den har stått I kirken på grevens orgel, og det jo grevens våpenskjold. Og da med elefanten som symboliserer den danske elefantordenen, som var den høyeste og viktigste utmerkelsen en adelsmann kunne få. Kommer jeg få inn I et svært rom. Ja, men dette rett og slett et forgemakk. Dette et venteværelse til de rommene som ligger på hver side. Og da bodde kongen, dronningen der, og så bodde kongen der. Og da var det sånn at når de som skulle ha audiens, de måtte vente her. Og da kunne de se på portrettene langs veggen og flanere her sånn, mens de da kunne vente. Så dette et rom hvor diplomati og formaliteter skulle være I orden? Ja. Det måtte det være. Man kunne diskutere I ukesvis, for eksempel, om en fransk ambassadør skulle ha hatten på, eller om han skulle ha hatten av før han møtte kongen. Det kunne de bruke mye tid på. Vi må jo trekke fram noen da, som har betydd mer enn andre her. Så vi kan begynne med The Smart Guy. Ja, The Smart Guy. Helt klart Ulrik Fredrik Gyldenløve. Ja. Selve byggherren og grunnleggeren av Larvik by. For det første så fikk han jo en utdannelse, faktisk, og han hadde sett verden. Og så var han også charmerende. Han var fantastisk charmerende. Blant annet så var det en engelsk ambassadør som var på besøk ved hoffet en gang, som sa at han var den mest charmerende mannen han noensinne hadde truffet, og han snakket engelsk. Nå har vi da snakket om den veldig vellykka og smarte greven. Vi har helt sikkert en som ikke var like flink og smart og dyktig. Ja, det jo ofte sånn det går da. At jo lengre du kommer ut I generasjonene, så begynner det også å falle fra hverandre. Da snakker vi om Christian Konrad, Danneskjold Laurvig. Flott navn. Ja. Og mange flotte titler. Men han kalles også for den onde greve. Og hva skyldes det? Han gikk rett og slett dundrende konkurs. Og så rotet han seg bort I damehistorier. Han gjorde masse dumme ting. Han bortførte blant annet en skuespillerinne, ikke sant, I København. Okay. Og låste henne inne I slottet sitt I et par ukers tid. Og som straff for hele denne historien, så ble han sendt til Norge. Han fikk ikke ha dette bare som residens. Han måtte rett og slett flytte opp hit som en liten straff. Helt riktig. Ja. For de fleste, altså de andre grevene, de var her på besøk kanskje et par-tre ganger I løpet av livet. Ja. Men han ble faktisk forvist hit. Hei. Nå må du fortelle litt om tapeten og alle blomstene vi ser rundt oss her. Dette det ostindiske rommet, og dette var skryterommet. Nok et skryterom for å vise at man hadde der reist, også I 1733. Og de silketapetene, dette altså silke, og det håndmalt, og da det ganske morsomt å lese grevinnens brev etter at hun har vært I Larvik. For da det sånn, husk å ta ned silketapetene, få dem ned fra veggene, ellers så blir de spist. For her var det mus og rotter. Og så ser vi opp I taket, så det massevis av blomster. Er det sånn tidens smak det også? Ja, visst det. Kan du legge seg på gulvet og se opp I en blomstereng? Ja, etter de inntakene med alkohol som disse menneskene har gjort gjennom tidene, så kanskje derfor takene så flotte her. Ja, og så mangler vi det som faktisk var kluet I alle disse rommene, og det senger. Ja. I hvert eneste rom her har det vært en eller to senger. Aina, dette anlegget til greven, hvor stort var det? Ja, det var altså det største hage- og bygningsanlegget I Norge I sin tid. Altså I 1670-årene. Absolutt største og flotteste anlegget som fantes. Ja. Fortell om denne hagen. Ja, den var jo enormt stor, og for de som lokalkjent, så dekker den jo da faktisk en del av byen. Altså den brer seg jo utover helt bort til det gamle gymnasiet, Larvik gymnas, tar med seg Farreshallen, og så helt ned til sjøen. Helt ned til sjøen? Helt ned til sjøen. Det langt? Det et kjempestort område, og det på en måte
Det ligger som en sånn bastion, eller det ligger som et stort anlegg som skiller da Torstrand fra hovedbyen. Dette anlegget definerer da byens grense mot øst. Ja. Hagen skulle opp og skulle ligge da prektig og ferdig, og så bygde de. Og da bygde de et nytt steinhus. Ja. Og her står vi altså da ved en av disse søylene. Ja. Som hørte med til den residensen som ble bygd. Ja, den ble bygd. Den stod ferdig. For det er ikke noe spor etter den nå, som vi ser. Nei, den ble revet i 1760-årene, når de skulle bygge Larvik hospital. Rett og slett fordi at grunnen er så dårlig her, og den var ikke godt nok fundamentert, så den begynte å sprekke. Og da fant de ut at nå rev den. Og da ble det jo liggende rester, men en interessant ting med akkurat denne søylen her, det er den fortellingen som kommer etterpå. For i Vestfold så er det klart at grevetid og dansketid, det har ikke hatt noe positiv valør. Nei. Denne søylen ble reist i 1920-årene til voldsomme protester i byen. De ville ikke ha et monument over dansketida. Nei. Så den her den ble liksom litt uglesett, men det er helt riktig som du sier, det stammer da fra dette fantastiske steinslottet som lå rett oppe i bakken.